Ja, hva sier du til det? Utviklingshjelp så det holder. Det er tre typer av prosjekter, avtaler, som jeg synes Norge bør fortsette med når det gjelder uhjelp. Prosjekttype 1 dreier seg om institusjonsbygging for å bidra til oppbygging av kompetanse og kapasitet, først og fremst i produktive sektorer. Sinterprosjektet som jeg selv deltok i Zimbabwe er et eksempel på det, hvor man altså lærer opp unge folk lokalt til å gjøre en jobb slik at den overflødiggjør seg selv på sikt. Det kan også være snakk om institusjonsbygging i offentlig sektor, men det skal hele tiden være en form for hjelp til selvhjelp, altså oppbygging av kompetanse og kapasitet som gjør at man blir selvforsynt på sikt. Prosjektet P2 kan være produksjonssamarbeid mellom bedrifter i Norge og bedrifter i utviklingsland, enten i form av man får for underleveranser eller eventuelt lisensproduksjon. Og den tredje formen, som kanskje er det aller viktigste egentlig, er at u-landene får bedre handelsavtaler, bedre adgang til de vestlige markedene, også i Norge, og det gjelder også jordbruksprodukter. Hvis man kan få til gode prosjekter på alle disse tre områdene, så kan man få til vekst og utvikling, og man kan nedtrappe den statlige bistanden som går på rett og slett betalingsbalansestøtte. Det er en helt tåpelig form for pengebruk.